Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Vi er tilbake i Outlast. Si tusen hjertelig takk for all støtten jeg fikk for bare video. Det var superkult. Vi datt ned herifra, og så kom noen personer her som ikke er et kvart av. Men ja, rett og slett. Tusen hjertelig takk for tilbakemeldingene. Her er det LAN party, og ser det ut som. Utnyttet til meg greier også, såpass. Jeg som trodde liksom jeg var liksom hovedpoenget og hovedkarakteren i filmen her. Men er det her det her er hoveddøra. Ok, yes, vi skal se her da. Her vet du, ok, pips! Så måtte jeg da. Åja, ok, vi smikket bare i døren da. Ok, han må enter the house, liksom, klar for party! Ja. Klar for party! Ja. Ok, left mode close, da vet jeg ikke hva det er nå. To P, call Q or A. Men hvis han... Det må jo være en grunn hvorfor de sier da. Det er den der. Han beveger seg. Slutt å pust! Ikke beveg deg! Stå helt still! Ikke... Beveg deg! Slutt! Hva gjør det? Wow! Det var jo folk også. Hallo? Hæ, står jeg for TV-en, eller? Hæ, skjer du ingenting, eller? Hæ? Hæ? Hæ, står du ingenting, eller? Hæ? Hva de skjer på? Hva de skjer på? Halla, brorsan! Hva gjemmer jeg folkene her, egentlig? Paranoia, folk... Det er ingenting på TV-en! Ja, slutt å lage sånne lyder. Sånn, Så der vet du, da sitter en litt morokar. Der sitter den. Han er død. Ikke beveg deg! Takk. Nubass. Det er klokka. Oi, shit, klokka er jo 8:55. Å, herregud, klokka er 8:55. Ok, yes, senkveld da. Senkveld. Ikke lag noen lyder nå. De gjør jo ingenting heller, vet du. Det skal være skummelt spill, gjør noe! Dere gjør jo ingenting! Nei. Ok. Kedda. Ikke bevei deg dårlig, ja. Slutt! Gjør sånn der! Ha det av meg! Herregud! Dette går ikke bra, vet du. Herregud! Lukke ned, det er det vi gjør. Får ikke komme tilbake, eller? Der sitter denne karen. Døde dere pakkene med folkene, vet du. Det er jo dritskummelt, vet du. Halla, brorsan! To pick up the documents. Ok, så må noe jevn skulle ligge på. Ok, nei, masse ord. Orker ikke lese det. Masse ord. Det orker ikke, nei. No, that you can look behind you. Bare, hva kan det? Slutt! Ok, han stikker av. Han er best for deg, han stikker av det. Stikker av. Hvis jeg er nå, jeg må bæsje meg faktisk så. Her ja, det var ikke du. Witness. Ok. Skal vi se da. Skal vi se da? Ja, hvorfor lukker...
Ja, skyt det. Skyt i det. Hvorfor lukker man dere da, egentlig? Se her, da. Steke. Battery. Her står det security, da. Skal vi inn her, kanskje? Ja, her skal vi inn, vet du. Og der er det han, da. Ok, lukker jeg en døra her. Ok, vi skal ikke åpne her. Left button unlocked main doors. Ok. Awesome. Ok, skal vi hakke? Åh, her er webkamera, jo. Her er webkamera. Skal vi se. Hva er access security system? Om det er talent... Nei, nei, ikke! Gjør noe! Hvorfor skruer jeg meg av strømmen? Restart the generator in... Nei! Har du en locker? Don't try to fight. Hva skjer? Nei, nei! Jeg bommet! Se hvor snygg du er! Æsj! Du er hæslig. Du har nesblod på ryggen. Ja, ha den jo. Jeg vet at det er skummel. Ha den, ja. Han kommer ikke ut nå, vel? Han kommer ikke ut nå. Nei, han er ute. Han er ute, han tør ikke. Han tør ikke. Han er feig igjen. Han tør ikke. Åh, her er skyngmere, så. Ja, ja, da må jeg lage min dokumentar, da. Gå bare stille og fredelig rundt her, da, i... En eller annen plass hvor det skal... Her går det ikke an til å åpne, selvfølgelig. Så må vi til og med tvinge oss bort hit. Hvor vi skal hente dokumenter. Hente dokumenter. Ok, det er ingenting spennende her. Skal vi vid... Åja, ok, greit. Vi må ha på nattsynet. Det er en person der. Det var en person der. Der er han en fyr, der er han, vet du. Vi skjønner. Turn on the... Ok, vi må... Ok. Vi må gjøre noen andre ting, ja, ok. Vi må skru på noen andre ting også. Men det vet ikke jeg hva det er, vet du. Vi skjønner at den døren er lost, ok. Den dør til her også. Ok, det er flere dører her, ja. Ok, her er pump room, ok, inn her skal vi. Ja, skal vi da. Ja. Så start pump. Ok. To start pump. Nei! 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 Hide! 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 Shit, vi gjør det, vi gjør det. Vi gjør det, vi gjør det. Vi bare gjør det. Vi bare gjør det. Her er han! Stikk av! Åpne den terrorist. Ikke åpne dere her. Støyke var nærme. Støyke, det var nærme. Å, herregud. Kvartene, venn. Hvor var det av kysten den? Eller batteri også.
på den da. Åh, det var... Jeg trodde det var en person her. Åh, herregud, han hang jo bare opp ditt, han. Han hang jo bare, han. Hanging. What is called? Et eller annet. Noe sånt, ja. Han dør da. Ta opp den. Skjønner. Batteri. Her, vet du. Der. Skru på strømmen nå. Har du skru på strømmen nå? Vi har sikkert ikke det, vet du. Men det er her vi skal. Ja, vi skal. Nei! Åh! Nå kommer han, han kommer. Der er han. Der er han. Ikke. Ikke. Åh. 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 Det var alt for meg. Nei, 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 nei. Gå. Vær så snill. Vær så snill. Vær så snill. Vær så snill. Please, jeg er fan. Vær så snill. Jeg er fan. Vær så snill. Spring! Takk. Spring! Lukk døra! Tulla, det er ikke noe dør her. Det er ikke noe dør her. Tulla, spring! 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 Forferdelig plass, altså. Jeg tør ikke å være. Nå er noen som går her, også. Close the door. Ja. Ok, så skal jeg unlocke meg inn også. Kjære. Der ja, bare gjør det der du. Dexter. Ikke kall meg sønnen. Nei, men tar det til å vise meg noe, et peiling hva det er. Jeg skjønner ikke hva du mener. What? Hva skjer? Ja, men hvis han gjør det der, skal jeg klare å overvinne det her da, eller klare å spille her? Det blir nesten umulig for meg da. Herregud. Det blir nesten helt, det blir nesten clean umulig da. Rett og slett. Ok, hvor er vi nå da? Ok, vi er en celle altså. Vi er en celle. Ja, ok. Nei, men da må jeg si tusen takk til å få så på Outlast på lørdagen her. Jeg får håpe virkelig at du liker litt en strekspill og sånn. Spør du meg? Nei, overhovedet ikke. Det er det verste jeg vet. Altså, jeg frykter hver eneste hjørne jeg går rundt eller pakker her også. Jeg spør om du hide. Skal vi hide også, ja? Rett og slett. Før jeg gjør et eller annet, noe sånn vi er selv her, kan vi åpne det her også? Jeg kan kanskje ikke åpne det. Åh, Halla. Åh, ja, nå åpner det meg. Ok, tusen takk. Nei, men jeg må si tusen hjertelig takk for å se på den her. Du har fått igjen en tommel opp. Det har vært superkult noen gjort. Du får kommentere, du får abonner, og snakkes vi i neste lørdag. Ha det bra.